Denne forelesningen handler altså om case-studier. Espen Stranger Johannessen heter jeg. Jeg jobber på CPU sammen med Thomas. Denne her forelesningen har jeg delt i tre deler. Første delen og denne første videoen har jeg kalt «Hva er case-studier?». Det kan høres tilforlatelig ut, men det er et ganske viktig... Viktig faktisk, og ikke så lett å svare på alltid. Jeg begynner med et sitat, ja. «Significance rather than frequency is a hallmark of case studies». Det dette håper jeg betyr er at... altså, dette her er jo... altså, Cohen og kollegaene hans altså, kontrasterer i realiteten her case studies med en ganske sentral annen tilnærming, da, som er... kvantitative studier, og typisk spørreundersøkelser og den type studier, hvor man er veldig opptatt av antall, ikke sant? Du skal ha veldig, veldig mange av noen, og mange, ja, for å kunne si noe om et fenomen. Mens med case studier så er det nettopp måtte, betydningen, og for så vidt også konteksten og den type ting, som er liksom det avgjørende, og se på helheten og så videre. Så det er... to grunnleggende ulikheter, litt som i kvalitativt og kvantitativ forskning, selv om case-studier ikke lar seg dele inn riktig på den måten. Før vi går løs på case-studier, så tenkte jeg skulle si et par ord om metode og metodologi. For det er jo en sentral del av dette her også, egentlig, å forstå noe av det grunnlaget. Når man snakker om metode, så handler det gjerne om altså, dels som instrumenter og måter å samle inn data på. Intervjuer, observasjon er jo blant det mest sentrale, ikke sant, i kvalitativ forskning. Observasjon kan selvfølgelig være både kvalitativ og kvantitativ. Og spørreskjemaer kan også være både kvalitativ og kvantitativ, men vanligvis er spørreskjemaer kvantitativ, ikke sant. Dokumenter i dokumentanalyse og den type ting, ikke sant. Måter å analysere data på, ikke sant? Hvordan man, hva slags analyser man gjør av kvantitative data, hvordan man koder intervjuer og den type kvalitative data. Det handler om metode, ikke sant? Hvilke liksom, konkrete operasjoner er det man gjør, men typisk sitter man der med en håndbok og liksom sjekker opp liksom, kode, hvordan skal man kode disse dataene her, eller hvordan gjennomfører man ANOVA-analyse, ikke sant? Men det er litt sånn der håndverk, rett og slett, ikke sant? Hva er det man faktisk gjør som forsker med de dataene sine? Det er metode, det handler om metode. Mens metodologi er et kanskje litt vanskeligere begrep, men også mer overordnet og handler om å sette valget av metoden og egentlig hele studien, ikke sant? Altså se den i en litt overordnet perspektiv og også en teoretisk forankring. Altså hvorfor velger man de metodene man velger? Hva beror de valgene på? Hvilke hensyn må man ta? Hva er liksom, hva er på en måte helheten? De metodene man velger, da, hvorfor velger man dem? Og hvor passer de inn i et på en måte, større bilde? Ikke sant? Så en case study, det er kanskje feil å si at en case study er en metodologi, men metodologien for en studie vil kunne... innebære på en måte, designet av en case-studie, eller på en måte den, ja, den helheten. Da. Når man snakker om å velge hva man skal gjøre, hva slags type studie man skal gjøre, hvilke metoder man skal velge, og så videre, hva slags metodologi man skal utforme, hvis du kan si det, handler jo veldig mye om forskningsspørsmålet. Og det er litt sånn idealisert det der at man tenker gjerne, eller man kan kanskje sette opp at en sånn typisk en sånn der plansje at man liksom begynner med forskningsspørsmål, og så har du ikke sant, undersøker litteratur, og så finner man data, og så analyserer man, og så videre. I praksis er det nok litt mer komplisert. Altså forskningsspørsmål er veldig viktig, og i prosessen så vil man alltid... Alt vil handle om forskningsspørsmålet.
Men når det er sagt, eller i praksis, så er det også spørsmål om hva som er, ikke sant, hva er realistisk, hva er praktisk gjennomførbart, hvilke ferdigheter og kunnskaper har man, osv. Ikke sant? Man kunne sikkert mange spennende studier man kunne gjort hvis man hadde hatt liksom tusenvis av timer og massevis av penger, men det har man som regel ikke. I hvert fall ikke sånn helt ubegrensa. Så det er også sånne spørsmål, ikke sant? Og case-studier appellerer ofte til ja, bl.a. studenter, fordi de er ofte krever mindre enn en sånn veldig veldig store studier, ikke sant? Man snakker om ulike tilnærminger til forskning, ulike tradisjoner, forskningstradisjoner osv., så er det vanskelig å gi noe sånn her veldig god uttømmende oversikt, fordi mange går inn i hverandre osv. Her har jeg lista opp noen. Det er på ingen måte noen uttømmende liste. Men ikke sant, aksjonsforskning er jo en tilnærming hvor man jobber tett. Det kanskje klassiske er i hvert fall i utdanningsfeltet, hvor lærere på en måte forsker på egen praksis, hvor på en måte forskning og skal si, utviklingsarbeid eller endring er veldig, veldig sentralt. Kanskje ikke så relevant å knytte til case-studier, men kanskje ikke helt umulig heller. Dokumentforskning, historisk forskning, også en tradisjon. Case-studier, det er ganske vanlig å ha noen form for dokumentanalyse eller noe sånt i case-studier. Eksperimenter er en annen retning. Kanskje den som skiller seg mest fra case-studier, også den som innledningsvis ble kontrastert med case-studier, ikke sant? Eller det sentralt i sånne eksperimenter er det kalles for randomized control trials, hvor de prøver å studere et eller annet fenomen med veldig, veldig god presisjon, og for å kunne si noe ganske sikkert og bestemt om et eller annet. Men det er ofte veldig ganske krevende og til dels litt vanskelig i utdanningsfeltet og en del andre sånne sosiale eller skal vi si det er ikke alltid det funker veldig bra i medisin, det er ikke alltid det funker like bra i utdanning. Men det er i hvert fall en retning. Etnografiske studier, ikke sant, hvor man forsker på en kultur eller et lite samfunn. I den av tekstene dere, en av disse pensumtekstene, så skriver det er vel Robert Ian som skriver om en White-studie fra 50-tallet. Street Corner Society, som er en klassisk sosiologisk studie. Som også er en etnografisk studie av sånn italiensk arbeiderklasse boligområde da, i New York. Som også er en case-studie. Altså, så disse kan overlappe litt. Der, ikke sant, du har etnografiske metoder. Og så videre. Noen av disse her vil gå inn i hverandre. Likedan internettforskning, ikke sant? Det er ikke én enhetlig tilnærming, eller det er rett og slett forskning som ja, på en eller annen måte, altså av virtuelle rom, eller av som er kobla til internett på en eller annen måte. Eller kobla til andre rom, gjerne. Metaanalyser er jo da analyser av andre forskningsarbeider. Ikke sant? Altså det er jo, som det ligger litt i ordet, så det er analyser av analyser som andre har gjort. Typisk hvor man har et ganske stort antall, altså noen titalls gjerne, studier som man analyserer og ser hva er det man kan, hva sier forskningen om et felt, for eksempel, ikke sant? Mens Hattie, som man kanskje har hørt om, er jo en sånn meta-meta-analyse, hvor han analyserer meta-analyser. Spørreundersøkelser altså case-studier med en meta-analyse blir på en måte noe helt forskjellig. Altså både eksperimenter og meta-analyser blir såpass sånn, fjernt fra der var vi. Fjernt fra meta-analyser. Spørreundersøkelser er ofte også atskilt, men det er ikke noe i veien for å integrere spørreundersøkelser i en case-studie. Det kan være helt naturlig, det. Eller det kan være en helt annen studie, selvfølgelig. Hva er så et case i denne sammenhengen her når vi snakker om case-studier? Og
kanskje enkleste forklaringen er å kalle det en enhet. Typisk er det en Kanskje det mest typiske er at det er en organisasjon. Det kan også være en person. Det er case-studier av ikke sant, en enkelt uteligger eller en enkelt Kanskje typisk en eller annen person som er litt interessant på et eller annet vis. Organisasjonen er ganske typisk, men det kan også være en begivenhet, altså en prosess, f.eks. implementeringer av et nytt program eller noen endringsprosesser på en arbeidsplass, den type ting. Det er også ganske forholdsvis vanlig i case-studier. Og det en case-studie er, eller gjør, det er at den undersøker nettopp en sånn spesifikk enhet. Så se på den helhetlig, altså den organisasjonen. La oss si det er den skolen eller den avdelingen eller det en prosess på en skole, et eller annet sånt noe. Eller i en kommune. Og det er en representasjon av virkelige forhold. Altså det er noe som foregår her og nå, og som finner sted. Det er ikke noe som ja, typisk ikke noe som er gjort før, eller i hvert fall noe Det kan vel være et fenomen som nettopp har utspilt seg, men typisk så er det noe reelt. Noe som, og det er avgrensa. Det er ganske viktig nettopp fordi caset er definert nettopp ved at du avgrenser det. Og ofte er det på en måte såpass altså åpenbart at man nesten ikke tenker på det. Ikke sant? Det er en skole eller én eller 10 kommuner eller ikke sant? Et eller annet sånt, et nettverk som er på en måte ganske Ofte er det ganske greit å avgrense, men det er likevel noe man må ta en beslutning om. Og noen ganger kan det være litt vanskeligere å helt vite hvis det f.eks. er Hvis man er inne i en organisasjon eller la oss si en større skole, så er det kanskje noe på den skolen man jobber med, eller noe på den barnehagen. Og da er det ganske viktig å ha en avgrensning, og hva er det som egentlig er, ja, hvor går grensen da, for hva man egentlig studerer. Videre så kan man snakke om hva case-studien ja, består av, bestanddelene. Veldig sentralt er denne en god beskrivelse, en grundig, helhetlig beskrivelse. Dette På engelsk bruker du ordet 'thick description', som egentlig er et uttrykk fra etnografi, faktisk. Veldig kjent bok fra 1973, tror jeg det er. Som handler om dette her. Men det brukes ganske sentralt i case-studier også, hvor man er opptatt av nettopp å beskrive dette fenomenet ganske omstendelig. Og til å rapportere og se helheten og se sammenhengen mellom forhold. Dette er også altså sentralt generelt i kvalitativ forskning, så er man ofte opptatt av det. Naturlig setting har jeg i grunnen aldri vært inne på, ikke sant? At dette er noe som er ikke et eksperiment. Så det er ikke typisk ikke noen intervensjon eller noe man gjør for å endre ting. Det er på en måte man ser på ting, hvordan folk interagerer i det vanlige. Ikke sant? Både beskrivelse og analyse begge er veldig viktige deler. De kan være integrert, men de må ikke. Og personene, og kanskje særlig samhandlingen og Mellom folk er typisk ting man er veldig opptatt av i case-studier. Altså hva er det som er liksom dynamikken i en skal vi si en organisasjon, da. Som regel er det en eller annen form for organisasjon. Men det kan også være andre Ja, kommer selvfølgelig an på akkurat hva case handler om. Men dette er ting som er gjerne sentrale. Hvor sentral rolle forskeren er, det vil nok variere. Noen ganger kanskje litt mer sentral, men ofte vil man jo gjennomføre intervjuer, og da klart kan forskeren få en kanskje litt mer sentral rolle. Men det som en ting som går gjennom i case-studier, er at du vil ofte ha ulike metoder for datainnsamling. Mens spørreundersøkelser veldig ofte bare kjører på med masse store tall med bare av én type, ikke sant, og har én spørreundersøkelse, så er case-studier typisk kjennetegnet ved at de kombinerer typisk intervjuer, av og til observasjoner, ofte dokumentanalyser eller andre former for data. At de kombinerer ulike former for data. Det er veldig typisk i case-studier.
Sentrale spørsmål. Hva skjer? Ikke sant? Beskrive ting. Hvordan er det ting skjer? Hvordan foregår? Og hvorfor? Ikke sant? Man er gjerne ofte opptatt av hvorfor. Å kunne komme med forklaringer. Ikke sant? Mulige forklaringer. Og også knyttet til teori. Ikke sant? Både eksisterende teori og eventuelt også kunne utvikle nye modeller og teorier for ting. Det er viktig, vi har så vidt vært inne på det, men det er viktig å avgrense case studier. Det gjelder både avgrensning i tid, ikke sant? Og typisk på forhånd så bestemmer man seg for at nei, men denne studien, ikke sant, skal vare over, ja, la oss si, 1 måned eller 1 år eller et eller annet sånt noe, semester. Og at man ja, bestemmer seg for avgrensningen, om det er det for eksempel er det en er det alle er det hele skolen, er det flere er man opptatt av flere, og hvis det er en sett avdelinger eller seksjoner, så på en måte er man klar på hva det er, man klar på det. Og tilsvarende med funksjon, ikke sant? Om det er for eksempel, er det mellomledere, avdelingsledere, er det andre? Akkurat valget av dem er også sentralt, men det går på utvalg som er litt forskjellig fra avgrensning, ikke sant? Om man for eksempel okay, hvis man skal si at man er opptatt av lærere og skal intervjue noen, så må man kanskje velge, ok, men man velger noen lærere, og så har man kanskje ikke kriterier for å velge dem. Det blir noe litt annet igjen. Når det gjelder typer og formål, så er det flere typer case-studier som er kjennetegna ved hva slags, altså formålet med dem, egentlig. Utforskende og beskrivende case-studier er ikke så, skal si, ikke så vanlig i forskning, men mer kanskje mer relevante for som forarbeider for å utforske noe man ikke er så kjent med fra før, eller noe sånt noe. Mens typiske case-studier i forskningssammenheng er forklarende eller tolkende case-studier, hvor man er opptatt av å bruke teori, kan også være å utvikle nye modeller, nye teorier, nye forståelser. Mens evaluerende brukes en del i næringsliv og andre sammenhenger hvor man har gjennomført noe og vil se hvordan funka dette her, hvorfor funka det, hva gikk galt kanskje, ikke sant? Det kan være den type ting også. Ganske vanlig med evaluerende, men ikke så mye forskning. Det blir litt mer i næringslivet og den type ja, andre sånne bransjer. Valget av case. Nå har vi snakka litt om hva case er og sånn, men hvis det er for eksempel er om casene kan være skoler eller personer eller kanskje kommuner eller noe sånt noe, så er det spørsmålet om hvilke skal man velge, og hva er grunnlaget for det. Og selvfølgelig, forskningsspørsmålet er jo sentralt, ikke sant? Hva er det man egentlig vil undersøke? Og når man gjør et valg, så er det også gjelder generelt i forskning. Men det er viktig å argumentere for det, å stå for det valget du tar, og selv valget ditt, ikke ton det ned for mye, altså stå for det. Og trekk frem liksom de gode grunnene for at dette er et godt valg, på en måte. Ulike typer case. Og dette har med valget du gjør, ikke sant? Skal du velge noe som er veldig typisk, som er en helt alminnelig case, eller noe som er et case som er avvikende, kanskje for å belyse noe spesielt. Kanskje noe som er Kanskje en skole gjør det veldig veldig godt på et eller annet vis, ikke sant? Som har kommet veldig langt på bruk av teknologi for eksempel, eller har et eller annet som gjør at de er veldig veldig spesielle, og så vil man
undersøke det, ikke sant? Hvorfor er de, hvorfor får de det til så bra, eller hvorfor et eller annet sånt noe. Avdekkende case er ikke så veldig aktuelt, men det er typisk hvis det er noe, det dukker opp en ny mulighet, det er et eller annet som er nytt, og så får man plutselig anledning til å undersøke noe, så kan det være aktuelt. Det med like og ulike handler jo gjerne om hvis man vil kontrastere, hvis man vil sette ulike opp mot hverandre, f.eks. noen som gjør det veldig godt på noe, og noe som gjør det dårlig. Ulike kommuner eller barnehager eller et eller annet sånt noe, om man vil sammenligne, typisk. Og igjen, altså, hva man velger har å gjøre med hva man ønsker å gjøre, rett og slett. Jan Erik Pølsen snakker jo litt om dette her, ikke sant, i videoen sin, hvis dere ser den også. Når det gjelder type case study design, altså hva slags type undersøkelse man gjør, så kan man skille mellom eller kanskje den som begynner med den første her. Altså en enkel case design er rett og slett en enkel case, og på ikke noe mer spesielt. De andre tre er varianter hvor du har flere analyseenheter i et case. Og så har du flere cases her, hvor du har flere caser som du analyserer. Så har du på en måte kombinasjoner av dette her. Jeg skal forklare det litt mer i neste lysbilde. Men altså, når du snakker om analyseenhet, unit of analysis på engelsk, så er det altså det man faktisk studerer, det som der på en måte det fokuset er på, det du prøver å finne ut informasjon om. Og det er ikke sant, det kan være personer, eller det kan være interaksjoner, eller det kan være beslutningsprosesser, det kan være et eller annet man er opptatt av, hva man forsøker å måtte få tak i, og det som er gjenstand for analysen. Hvis du ser her, så ser dere ulike disse fire mulighetene, ikke sant? Her har du single case, altså her og her har du et enkelt case. For eksempel jeg havner stadig på å bruke én skole som et eksempel, men det kan jo, ja. La oss si det er ofte kan det være det. Men du kan òg ha i du kan ha to, eller flere for den saks skyld. Du kan ha flere use of analysis. For eksempel grupper av lærere eller avdelinger på en skole. Så du kan være opptatt av en hel skole, men opptatt av det, la oss si du har hvordan ulike avdelinger fungerer, for eksempel, på en skole eller på flere skoler. For eksempel se på ulike avdelinger på flere skoler, og på den måten får du flere, sånn som du har her borte, ikke sant? Hvis du har en mer kompleks tilnærming. Og det er klart at det sier seg selv at det er mer arbeid i utgangspunktet å ha den type tilnærming hvor du har mange, altså flere caser og flere analyseenheter osv. Det er mer krevende. Men når det er sagt, og det å ha f.eks. to caser, det er ikke nødvendigvis noen kjempeoppgave, det. Eller å ha to analyseenheter, det er ikke noe i seg selv noen kjempestor oppgave. Men det var i grunnen det jeg hadde for denne her.